Dagen har endelig kommet, folkens. Vi skal ta oss gjennomføre Kayo, Peric og Hasty i GTA 5, og det her har jeg gledet meg til veldig, veldig lang. Jeg har gjort en god del prep work og andre greier i en tidligere video som spilte inn for noen uker tilbake, men nå så er endelig dagen her. Vi skal ta oss og gjøre ferdig det oppdraget her. Hasty helt alene, og fy flate hvor jeg ser frem til det her. Du får ta oss og husk å legge en stor tommel opp på videoen. Du får ta oss og legge en kommentar under i kommentarfeltet på hva du ønsker å se meg gjøre i GTA 5. Jeg har også veldig lyst til å spille med deg, så bli med i Nordavind Discorden. Følg på Instagram, Snapchat, alle linker finner dere under i beskrivelsen. Say hello to sunshine for me, selvfølgelig skal jeg også gjøre det. Halla Pavel, vi skal ta oss og gjøre dere oppdraget her i dag nå. Jeg har gledet meg faktisk sinnssykt masse til dere her. Vi skal ta oss og gå over her, jeg har gjort en god del intel, jeg har gjort ingen del prep work. Vi skal ta oss og kjøre på med finalen, så vi tar og trykker på start på denne menneskegang. Så approach vehicle, vi skal ta oss og kjøre på med å gå stealth. Vi skal ta oss og kjøre på med Kosatka. Jeg har veldig lyst til å ta oss og gjøre det her med dere, folkens, så vær sånn still. Ta oss og bli med i Norwegian Discord, så skal vi ta fullføre det her på stream eller på en annen måte. Ok, Kosatka, infiltration points. Jeg tenker vi tar oss og kjører på med drainage tunnel. Jeg har lyst til å prøve en stealth-måte og en aggressiv måte hvor vi bare går full Rambo og bare pepperer med maskingevær inn på og tar ut alt sammen. Drainage tunnel, rett og slett enkelt og greit. Compound entry point, som sagt, drainage tunnel, of course. Vi skal komme. Altså, Pavel, slutt å snakke munnen på meg nå. Har vi egentlig weapon av det? Tar jeg sportskrid, det trenger vi ikke. Sasskrid, det trenger vi heller ikke det. Og så, continue. Let's go. Dette blir veldig, veldig spennende. Tusen takk, Pavel. Takk for at du sier good luck. Og da vet du, let's go. Fy flade, hvordan her går det her? Ok, dette har vi litt cut siden nå. Nydelig. Mission, det er Kayo, Peric og Haste. Let's go. Kjører på med å komme oss inn her med Kosatkan. Og så vet du, der. Let's go, boys. Let's freaking go. Litt land minne her også. Aha. Ok. Nice. Veldig, veldig nice. Jeg har to liv da. Jeg har to liv. Et liv her nå, et team live. Så har jeg et til. Den er det. Se her da. Her er jo landet mine også. Kjem jeg nærmere deg, så ble jeg sprengt til kebabkjøtt, liksom. Da ble jeg dagens kebab til nattmat. Her har jeg vært før da, og så gjort det der prepworket. Så er mange andre lammene nå. Alright. Skal vi se. Kjem oss inn her nå. Sakte, men sikkert inn til kebabluka. Gi meg litt rann å tygge på her nå. Kom igjen nå. Nå skal vi ta oss fullført deg. Start. Åja, ok. Der, der, der. Jeg gjør det ordentlig da, hæ? Sånn, prøver det litt kjapt det kanskje. Så vi kommer oss inn, så vi kanskje ikke blir suspekta for å være en tyv. Så vi kan ta oss. And, there we go, there we go, there we go. Spennende. Jeg tar ikke så lang tid der, ass. Det går ganske så ravgærlig, men ganske så fort. Jeg vet du. Smekk opp den døren her nå. Der ja. Det er gutten sin, hæ? Det er gutten sin. Herregud, så spennende. Jeg synes jeg faktisk synes det er spennende. Jeg digger her. Ok. Surfer equipment. Nei, nei, vi skal... Velg den her. Velg den her. Vi skal opp hit nå. Vi skal opp her nå. Ok? Vi skal ikke lenger inn. Vi skal her. Kom igjen, Shumi. Der da. Så jeg er spent på hva som skjer etter det her, da. Skikkelig spent, ass. Nei, jeg kødde ikke. Jeg er skikkelig spent på hva som skjer etter det her nå. Spørsmålet kan vi egentlig bare dra tilbake, liksom, samme vei, liksom. Ok, vi kommer en helt annen plass, tror jeg, vet ikke. Vet ikke helt om det her, liksom, den som er suspekta, da. Unsuppressor, ja. Suppressor, nydelig. Pipe bomb, åja. Alright. Ok. Da har vi tatt igjen den. Skal jeg her egentlig? Jeg skal sikkert opp her, men nå er det muligheten til å gå andre veien. Det står litt sånn skummelt å gå akkurat veien der også. Er det bossen her liksom? Ja, jeg tror det er bossen er der. Og hvis bossen der ser meg, da er det over ut. Nå tror jeg det kommer en til her, nå tror jeg det kommer en zoom ut det. Jeg er så lattelig dårlig i å være stilt på, vet du, at det er liksom en... Det er ikke artig.
Det som er greia her nå, du går til Underground Vault. Jeg skjønner at jeg skal til Underground Vault, det forstår jeg. Men jeg er litt usikker, sånn tør jeg å ta ut folk her nå, liksom? Altså... Double keycard. With two people. Ok, så jeg har mer cash til å tjene her, altså. Til å liksom få her. Aha. Ok, jeg er to sikker. Nei! Hæ? Ah, du kødder deg. Jeg tror jeg har skjøyten i høvet. Nei, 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 jeg har vel nøkkelkort da, som jeg tar med. Ok, ta ut da. Nei, de går det igjen, da. Nei, de går det igjen. Dette gikk kjempebra. Dette gikk faktisk kjempebra, her. Jeg ble jo kjempelenge. Skjønner du, eller? Kjempestealth, da. Kjempestealth. Har ikke jeg keyet, da? Tok ikke jeg med? Ja, dra hjem, da. Ok, folkens, vi prøver igjen, for det her gikk faktisk veldig, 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 veldig dårlig også. Dette gikk faktisk så bedrietent dårlig. Jeg tror det skal være mye mer enklere, altså sikkert mye mer enklere, bare at jeg vet liksom, jeg kjenner ikke til noen ting her. Det er sikkert det som er greia. Men ok, vi prøver å få det her på mest profesjonale måte, ok? Skal vi se, kjører jeg på. Da gjør vi akkurat det samme igjen som vi har gjort, ok? Så vi tar ut den her. Nei, ikke med en pipe om, jeg er jo gæren. Ok. Den er fin. Da har vi ett keycard av to stykker. Så det er vel en person som er her, tenker jeg. Så hvis vi springer over hit. Sakte, men sikkert. Eller, vi kan springe her, kan ikke vi? Jeg tror ikke vi kan springe her. Prøver jeg å gå opp her nå. For her så skal det vel være en eller annen person. Det er en person der. Fint. Tok vi et hand også. Og så lenge at ingen andre som beveger seg opp hit, så går det veldig fint, og jeg tror ikke det er noen andre ting som er her. Ok, så da har vi tatt to stykker, vi er i alle fall, vi kommer oss videre. Positivt, veldig, veldig positivt. Vi har en person som er her, vi har to stykker. Det går vel ikke noen opp hit, tror jeg. Jeg tror ikke det. Jeg tror han der er veldig safe til å drepe på. Fint. Kom oss videre, folkens, vi kommer oss videre. Sigue por ahí. Todavía no ha terminado. Seguro viene luego. Ajá. Tenk jeg må ta den her også. Fint. Da er flere smut. Jeg får ikke finne lykkortet. Vi har kommet oss lenger. Vi har kommet oss lenger. Hvor kan nøkkelkortet være han da? Det var safe å ta ham ut, det var safe å ta ham ut. Ja, det var safe å ta ham ut. Aviso Esteban. Tiene las llaves. Sí, anda por aquí. Lo vi hace un rato. Ok. Han skal vel ikke hit ham nå? Han skal vel ikke hit ham nå? Ah, Nikas. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Hvem som så meg nå? Selvfølgelig, han er svære, gigantiske monster, han kommer hit nå, han jo. Det var jo han jeg var redd for. Ei, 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 men vi kommer oss videre. Vi kommer oss videre. Jeg er veldig, veldig positiv og rask at vi kommer oss videre. Helt til deg også. Du, der kan jeg egentlig ta ut forresten, faktisk. Det er ikke noe problem til å ta ut deg. Æsj, altså, det er liksom ikke... Oi. Se her, da. Aha, spennende. Her har vi keycardet, ja. Nummer to. Ok, så... Aha, den er det. Så hva er det for noe? Det er spørsmålet, hva er det for noe? Print Cloner versjon 1. Aha. Ok. Da kan vi ta oss og dra her heisen her. Fint. Veldig, veldig bra. Da har vi kommet oss litt lenger. Nå dreiser files. Hvem sa vi skal ut? Ha, vekka. Bernadotte, let's go, let's go, let's go. 1393 43. 1393 43. 1393 43. 1393.
13, 93, 43. There you go, nice. Ok, jeg ble gjenst, da har vi kommet oss ut her, nydelig. Da har vi i hvert fall fått med det som er mest valuable, skulle du si. Kan ikke komme meg inn dit. Her med penger også. Kan jeg komme meg inn her? Jeg kan ikke komme meg inn her, nei. Nei, det var såpass hyggelig de skulle være. Kan jeg komme meg ut her da? Ja, det kan jeg. Jeg kan hacke den. Ja, hvis det er reinforcements incoming, den er... Nei, skal vi gjøre noe mer tulle her, han? Jeg har natt borte rett pisse. Ok, men i alle fall det som jeg kan ta oss og gjøre nå, det skiter jo som i alle fall er muligheten til å stjerne mer peng her egentlig. Rett og slett for at jeg må ha en sånn jeg må ha to stykker som spiller med. Sånn, fjernet. Kan jeg komme inn her? Nei, kan jeg ikke komme inn. Og der har vi selvfølgelig... Åh! Spis den her da! Jeg kudda, ikke spis den. Det var bare prank. Ikke spis den. Du... Ikke spis den her still. Og så tenker jeg at vi kan ta oss og være så smart her nå, for jeg tror ikke han har kommet hit. Vi har en vakt som står her. Ok, unlock the door. Thank you. Så hvis vi tar ut... ...det. Og så hvis du tar oss og går av til potpottet. Så har vi tatt to sekunder i hvert fall. Og så bør vi ta ut han som er på toppen der, før vi sikker oss. For han tror jeg ser oss med denne gang. Han ser oss, vet du. Han ser oss, vet du. Nysterriper! Thank you! Hva er det på bordet? Ok, all cool. Masse andre ting som du ikke har gått av. Veldig bra. Sweet! They will never know you were there. Jeg tror ikke jeg er på oss. Jeg tror ikke jeg er på oss. Jeg tror han kommer til å skje meg uansett. For å være ærlig. Og så spørsmålet, må jeg ta ut den her nå? Jeg må kanskje ta ut den her nå, ass. Ok. What? Ah, de må ikke se meg, ass. De må ikke se meg. Ah, ok. Det er jo noen ganger til å skjede meg, ass. Escape, Kaio, Pirate Haste. Æsj. Ja. Det var det da. Ja da, skal jeg love at jeg skal move fast, ass. Skal jeg love at jeg skal ta oss her. Sånn. Men jeg har jo litt cash og noe som jeg skal ta med, da. Ok. Sweet. Let's go, let's go, let's go. Ta den her. Altså, vi har jo noe weed og litt cash og sånn. Det er ikke weed, jeg mener blomsterprodukter og sånn. Men jeg blomster sånn. Skal vi se her da. Fint. Ok, ta meg sammen, ta meg sammen. There you go. Masse cash til meg, masse cash til meg. Let's go, let's go, let's go. Hardt å se randomasjonen her på hvordan jeg har gjort, ass. Men det er jo ikke full i hele tatt, jeg kan ikke dra herifra før den er full. Ok, så vi er tilbake her nå, og det som jeg skal ta oss og prøve å gjøre her nå da, det er å faktisk komme meg videre bort hit og stjæle hasjet som er på andre siden. Og det kan faktisk bli veldig utfordrende. Problemet er å bare liksom vite på hva er det som er vakt, og hva er det som ikke er vakt, liksom. Du er vakt. Ok. Her er to vakter. Du drukner. Nei! Ha vekka! Svømmer du nå? Du tok jo til 5-meteren skudd av meg, da. Ja, glem det. Glem det, glem det, glem det. Let's go, let's go. Å, kan du bare gå, eller? Ja, du er en... luring, ass. Escape, escape, escape. Snakkes! Gidde ikke, det er tull, dere. Dere tuller så mye. Dere tuller for mye. Alt for mye tulling her nå. Alt for mye tull. Ha det.
Stikk tilbake det nå. Stikk tilbake det nå. Det er ikke noe her å gjøre. Alright, så fikk jeg i alle fall til å fullføre reise, i alle fall jeg fikk 1.144.000, og da ble jeg jo 1 million rikere også, så det er egentlig ganske så greit. Enkelt nok, vil jeg si. Jeg vet ikke akkurat, det var jo ikke så veldig, eller det var jo på en måte utfordrende, men det var jo ikke akkurat supervanskelig der, men i alle fall, millioner rikere, jeg happer for det. Jeg håper virkelig at det var morsomt, jeg håper virkelig at dere koser dere med i alle fall å se på. Da begynner 200.000, ja. Aha, ok. Fikk jeg 200.000 for det der? Så jeg fikk ikke 1 million? Ok. Jo, jeg har 1.144.000 i cash faktisk på meg. Jeg tør virkelig ikke å ha det i cash med. Ikke i det hele tatt. Derfor går jeg på, skal vi se, jeg går på banken her nå. Foreclose. Nei, ikke foreclose. Vi må på... vi må på Maze Bank min. Vi må på deposit. Og så 1 million som vi har her. For vi fikk det jo selvfølgelig en konflikt, vet du. Ikke sant? Da vet du, vi har nesten 3 millioner. Supert, og da er vi veldig nærmere til å kunne ha muligheten til å kjøpe autoshop, og det gleder meg masse til. Så, hvis du tusen takk for å stoppe under her, hvis du likte den, så gjerne legger en stor tommel opp til en lengre kommentar under i kommentarfeltet på hva du ønsker å se videre. Så får du ta og abonnere på programmet hvis du allerede ikke gjort det. Så får du ha en fantastisk kvinne videre. Så takk skal vi veldig snart med en ny video. Alright, ha det godt.